Mitt navn Ellen Hofstad. Jeg jobber som hestetrener og holder kurs om hestetrening i hele Skandinavia. Kursene mine handler om hvordan hester lærer, hvordan vi kommuniserer med dem og hvordan vi kan motivere dem til å gjøre som vi vil. På kursene mine treffer jeg mange folk som har forskjellige problemer med hestene sine, og det er ikke alltid så lett å vite hva som er årsaken til disse problemene. Men en ting som veldig ofte er en faktor er at utstyret passer dårlig. Siden dette er et så vanlig problem, bestemte jeg meg for å lage en film om dette, og derfor tok jeg kontakt med salmaker Hanne Borgersen, som er ekspert på dette med saltilpassing. Og sammen har vi laget denne filmen, som jeg håper skal vise dere hvordan dere selv kan kontrollere saltpassen til hesten deres. Hei Gunnar. Hei. Så her er hesten du vil prøve salt på. Ja, den har jeg akkurat kjøpt. Ok. Jeg ser du har lagt salen på med pad og voilock. Da blir det veldig vanskelig for meg å se hvordan den passer. Så jeg kommer til å ta alt sammen av, og så ser jeg på hesten først, og så legger vi salen på etterpå. Ok? Så ja. Greit. Så da kjenner jeg på muskulaturen hennes, for å kjenne om hun har noen ømme punkter. Saler som passer dårlig fører ofte til ryggproblemer. Ved å kjenne over saleleia vil du kunne få en idé om hestens sal har gjort noen skade. Viser hesten tegn til smerter, må man vente med å ri hesten igjen til den er bra, og det kan hende at hesten vil trenge behandlinger. Kjenn etter kuler, hevelser eller temperaturendringer som kalde eller varme områder. Sjekk pelsen for sår eller slitasje som kan komme av gnag fra salen. Press fingrene lett inn i musklene langs ryggraden og se om hesten trekker ryggen bort fra trykket. Ok, så går jeg rundt og gjør det på den andre siden. Ok. Når jeg nå har kjent litt på ryggen hennes, så vil jeg gjerne mønstre henne. Sånn at hvis du kunne vise henne meg i skritt og i trav, opp og ned på rett linje på banen, så ville det vært kjempefint. For å kunne se hvordan salen påvirker hesten, må vi vite hvordan hesten beveger seg når den ikke har på seg en sal. Så. Når du mønstrer hesten, ser du etter hvor fritt hesten beveger seg. Spesielt ved skuldrene og ryggen. Se også etter tegn til halthet eller skjevhet. Legg merke til hestens humør. Hvor villig er den til å gå fram i skritt og trav? Veldig bra, takk skal du ha. Nå har jeg plukket av padden og voilocken. Så nå skal vi legge salen på uten pad og voilock. Og se hvordan den ligger. Da legger jeg salen på veldig forsiktig. Litt for langt fram, og så sklir jeg den bakover til den finner plassen sin bak skulderbladet. Kan du ta imot hjorten på andre siden nå? Når vi setter på hjorten, så setter vi den på veldig forsiktig. Strammer ett og et hull av gangen. Og vi bruker som regel første og siste hjortestropp. Nå skal jeg mønstre hesten din med salen på, så da fester jeg stigbøylene godt, så ikke de begynner å slenge. Slik, da er jeg klar til å mønstre hesten din med salen på. Da skal jeg se etter hvordan salen beveger seg med hesten. Først sammenligner vi med hvordan hesten gikk uten sal. Er det endringer i hestens bevegelser eller humør, vil dette være en indikasjon på at hesten synes at salen er ubehagelig.
Se også etter om salen følger med hestens bevegelser, eller virker det som om den ligger oppå hesten og dunker mot ryggen. Blir salen med i ryggens bevegelse fra side til side? Mens jeg nå har muligheten til å se salen og hesten på avstand, så tar jeg en titt på balansen i setet. Da ser jeg på forholdet mellom for- og baksvissel for å etablere om salen er riktig balansert på hesten. Denne salen på denne hesten ligger faktisk ikke så veldig bra. Den er for lav i baksvisselen. Dette skal vi komme litt inn på senere. Når du mønstrer med salen på, sammenligner du hestens bevegelser og humør med den tidligere mønstringen. Se om salen følger med i bevegelsene opp og ned og fra side til side. Se på forholdet mellom forsvisselen og baksvisselen. Nå har vi sett på den ute, men vi må gå litt nærmere inn på en par av punktene. Det mest påfallende her er balansen i setet. Vi ser at forsvissel og baksvissel er på lik høyde. Det skal de ikke være. Baksvisselen skal være høyere enn forsvisselen, for da får vi det dypeste punktet i setet lengre fram. Slik at det jeg ønsker meg er at denne salen skal ligge sånn. Balansen i salen påvirker hvordan rytteren vil sitte i den. På de fleste saler skal baksvisselen være ca. 2 fingre høyere enn forsvisselen. Balansen påvirker hvor det dypeste punktet i salen vil bli. Grunnen til at salen ligger som den gjør nå, kan være forskjellige årsaker til det. Men den finner vi som regel foran. Så da går vi inn og så sjekker vi bomvidden i forhold til hesten. Da stiller jeg meg her, og så ser jeg for meg hestens fasong ned bak skulderbladet. Og så ser jeg for meg bomvidden i salen, som skal være parallell til hesten. Det kan være vanskelig å se, men ved å løfte på kappa på salen, så ser vi en slags lomme som er sydd her. I den lomma så ender forsvisseren, eller bompunktet. Hvis vi kan tenke oss en linje fra bompunktet og opp til toppen av forsvisselen, det vil si her, så skal den linja være parallell med hesten. Sammenlign hesten og salen. Linjene skal være parallelle. En annen måte å sjekke det på, som vi gjør parallelt, er å legge hånden inn under salen og trekke den ned under salputene for å kjenne etter om vi har jevnt trykk hele veien. På denne salen så kjenner vi at når vi kommer ned til under bompunktet, så er det trangere her enn det er høyere opp. Det er feil. Det skal være likt trykk hele veien. Når du sjekker bomvidden, skal du se om bommen har samme form og størrelse som hesten. Sammenlign kurvene og se etter parallelle linjer. Kjenn med hånden at det er jevnt trykk hele veien.